Hei, det er jeg som er Adam, som er Adams matkasse. Jeg er kokk og tror på god mat også i hverdagen. Derfor planer jeg sunne og gode middager for deg og din familie. Det blir norsk fisk og kjøtt, sesongens grønnsaker og inspirasjon fra hele verden. Prøv du også Adams matkasse. God mat og oppskrifter på døren.